Ingen slår meg, sjakk Ulrik. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 48, 49, 50. Jeg må jo ha en da. Ja, ok, ta den der da. Ok. Nei, det er ikke 1. mai-spøk. Det er reelt min aller første, tur. Se på her da. Fy faen, det føles stille å være i gang igjen, ass. Se her, søringa. Skal man vinne styrkeprøven, så må man ut i sola her. Trønder, ass. Flagges i dag. Det er ikke Durek som har bursdag. Det er 1. mai. Oi, oi, oi. Jeg har en jobb å gjøre, for å si det sånn. Sjøker noen køll, da. Jeg har holdt for, da. Ja, det har vært 4,2 drag med Trønderekspressen, da. Det svei som faen i lårene mine. Det er ikke rart da, at jeg har syklet så mye. Så jeg har en jobb å gjøre, men den jobben der, den skal gjøres, og den gleder jeg meg til. For et sånn form som denne her i bena, det skal ikke ha noe av. Det handler om å være smart når man er ute på tur, vet du. Da er jeg ute med Anonymous. Da tar jeg ofte litt sånne rundkjøringer. Her kommer jeg. Det blir en del rundkjøringer, ass. Kom igjen, Anonymous. Her er et brennhett tips fra Brynjar igjen, da. Hvis du skal på tur med damen din, og få effekt av det, treningsmessig, ass. Så gjør man sånn her, så se jo der. Ja, nå viser jeg. Jeg føler meg ung hver gang det tissepauser oss. Her er det flere unge folk som ikke trenger å pisse. Er det meg det er noe feil med, eller? Eller er jeg rett og slett for ung for den gjengen der? Se her. Jeg har ikke lyst til å... Jeg har ikke skjedd noen kulla her, for jeg vet ikke. Heppe, da er jeg i Tønsberg, på konfirmasjon. Jeg spiser min kake rett. Jeg kommer sikkert til å kaste opp snart, så bare følg med videre. Så! Da tror jeg at alle kaka som jeg har spist er bort. Det er ikke mer i mange, men det er mye. Ellers da! Herregud, søringene har det så jævla fint her, altså. Klokka er 8 om kvelden, og det... Faen er minus, nei, så er jeg trunner. Det er jammen 22 grader. Helt sykt, ass. Det er så fint her. Nesten så jeg vurderer å flytte ut, ass. Ok, nå skal jeg komme med et brennhett tips her. Det er midt i Østerdalen.
nå har jeg syklet 3 timer, og nå har bilen min fått, se, 36 kilowatt imens den. Det er en svinbillig penge, så Evenstad, du leverer. Nå må jeg må faktisk barbere legge den igjen. Okidoki, da har jeg produsert vatt, og her har det blitt gitt vatt. Takk. Ho, ho, ho. Se Trondheim da, 19. mai, og det begynner å bli grønt. Det er faktisk 20 grader, se. Jeg har jo bedre kort på meg. Det er helt vanvittig. Nå er statusen den at nå er det bare 3-4 uker igjen, vet du, til Oslo. Nå er et lite sånn halvprosjekt jeg har lagt ned, og jeg kan ikke ta i kjempe mye, for jeg får litt vondt i høyre hofta. Det er noe som er i klem en gang. Nå kjører jeg rett og slett lange, lange, seige drag på sånn snittwatt på 270-280 watt. Nå har jeg nettopp tatt 2 timer, og 35 i snitt her. Så det blir bra, Ben. Men faen, ass. Jeg er spent på om jeg klarer det her, ass. Om jeg får vondt. Det er litt skjønner, ass. Alright, boys. Da skal Brynjar og han her ut på langtur med laget. 22 mil. Min første tur. Her er den store testen til meg, ass. Om dette her tåler det. Så bli med! Hva skjer det her da? Nå skal jeg gi... Nå skal jeg høre med en søring som egentlig ikke er søring. Jeg skal gi søringen en jævla brennhet tips her. Det dere ser her, litt konsentrert potetgull. Så søringen skal få et bra tips. Sånn, søring. Skal du bekrefte at du er søring? Si at jeg elsker deg etter en gang. Elsker strømskatt. Det er ikke dumt å være syklist i dag, altså. 4 uker til den store styrkeprøven. Vi er på Brekstad. Her ser vi da, ja, hva skal jeg si, det mest kjente bakhjulene jeg vet om. Jeg må si, jeg er på friertur. Vi må ha meg her til Oslo. Haha, hva har du betalt for det her? Ja, jeg må prate noen tusen, ja. Kom igjen da, gutter, bli med. Ja, dere som kjenner meg og følger meg litt, vet kanskje at jeg har et Tour de Graveyard. Det er en runde jeg har på St. Olav-området. Da har jeg et sånt system på kirkegården som jeg får sykle. Jeg må nok fly litt selv da, jeg må det altså. Men hør her, den sløyfa her, den må jeg gjennomføre på 1,5 time, for da er Anonymous ferdig på jobb, og da skal jeg stå klar der og vente. Da rekker jeg alltid sånn akkurat da. Da er jeg svett, ass. Ja, ikke flir av kirkegården, ass, for det her var bra økt. Se, helt blaut ut. Så, fær på kirkegården.
og skyt fart ut av svingene. Da føder jeg levende. Nei, nå er jeg nok. Nå er jeg forventet her, altså. Her går sannheten ikke. Nei, unnskyld, ass. Nå er jeg nok. Nå skal jeg finne meg noen andre. Nå skal jeg finne noen druer. Det føles så jævlig bra, ass. Mitt forhold til kirkegården er død og begravet. Oi, nei, man. Jeg føler jeg har fått ro i sjela nå. Oi, jeg føles ut som jeg har stått opp fra de døde, ass. Åh. Oh. Ja, anonyme, så hun er på hugget i dag, ass. Nei, vi må lete etter noen flere bruer. For nå er det bruer som er greia her. Flere bruer? Ja, jeg tror det. Der ja, da er bru nummer 15. Jeg må ha en bru til, ass. Jeg må ha en bru til. Hvor er den? Ja, dæven. Der har vi en liten bru. Hun har blitt jævlig stek, det her. Anonymous, faktisk. Nå er det sånn at jeg må stå på litt, faktisk. Hvis det er noen søringer som skjer på her, så skal ikke faen meg vite på hvordan vi trener her i Trønderland, altså. Nå er det 4 grader. Det er sør-vest. Det er helt sykt, altså. Jeg har ikke vært på trening her på 2 dager av brunnen å være. Bare Trønderland som skjønner hvordan de har syklet i sånn her. Og så kommer seg ut, da. Herregud! Det som er litt interessant med opplegget mitt nå, vet du det, er at jeg har jo syklet bare oransje turer. Jeg har jo nesten ikke vært oppe i røde turer. Jeg tror at foten og ryggen er brukbart til å holde turen også. Men det skal bli spennende å se om jeg klarer å bidra like mye som i fjor. I fjor var jeg ram, altså. Vi får se. Jeg har en bra form, tror jeg. Bra vekt, da. Å, oh, fy faen! Nå skal jeg vise dere hvordan det er trønder å få tak i nøklene sine etter sykkeltur. Jeg har null følelser. Dere vet hvordan jeg kaller fingrene. Der! Sånn er jeg nesten hver gang i Trondheim. Sånn, altså... Så må jeg treffe før da, vet du. Det er ingen følsomhet, vet du. Åh, det er treffe før da. Må ikke tenke koffert. 19 dager igjen, og se her da. Både trønder og søringer, eller hvor enn dere kommer ifra i landet her. Det er tørr asfalt! Det er tørr asfalt! Det er faen av alt jeg ber om, ass. Men, ja. Du, trening skal være gøy, vet du. Hver gang jeg trener, så har jeg et eller annet i hodet mitt. Nå har jeg en snu på timen treninga. Jeg syklet også en time, og da skal jeg snu. Så må jeg disponere sånn at jeg skal komme hjem akkurat på 2 timer. Så, ja. Let's go home. Ja, ja. Så lenge ble jeg tilbake til... Regn og vått asfalt. En trønder har alltid med seg en pose fra telefonen. 5 grader. Ja, hei kirk. Flå. Flå, takk for sist. Her sto jeg en gang. Flå. Kjæringa på Flå hadde dårlig råd. Laget seg en kuk av leire. Jeg må holde motet oppe, sånn her. Det var faen jeg litt av en tur, ass. Yes, nei, da er jeg 2,5 minutter foran skjemaet, så har jeg 180 høydemeter å klatre på slutten. Jeg må ta i litt på slutten her, for å klare 2 timer, altså. Vi hørs. Ja, da ble det 44 sekunder bak oss. Jeg er sikker. Det er rett og slett for dårlig. Hæ? Hva er det der for da? Hæ? Faen, hva var det her? Ja, fra det ene til det andre her. Nå er jeg på tur til fotballkamp, og... Det... Hæ? Der igjen! Hva er dere der for noe?
kjør på nå, gutter! Nå kan jeg tida til sånt! Om jeg Norgesmester, jeg en Norgesmester foran meg! Jeg faen ikke langt unna den her heller, ass! Ja, det live fra dritt her! Kremen av trønder, ja! Litt sant, boy? Hæ? Hæ? Er du ferdig? Ja! Du har da vært i Spania! Yes! Det er eksakt 14 dager til Oslo-turen, ja! Jeg er sent ut, som vanlig! Jeg må faktisk jobbe som faen for å rekke og bli med på turen her! Så egentlig ikke, jeg har ikke tid til det her! Jeg må fort meg! Her er jeg, vet du! Der ble jeg koblet av, vet du! Jesus! Nå er vi klar for langtur her! Yes, pitstopp, 5 minutter maks! Her er det på sin plass å snakke om watt, tror jeg! Jeg hadde 241 i watt frem til Berkeåk, da! 2,5 timer. Det er 2,20. Her er det pissing og fylling. Da har jeg kommet med hjem fra 20 mils tur. Jeg roper, come on city! Come on city! Den der skal bli vår. Nei, beklart. Det er en bra mann og Alex også, men likevel. Og se hva jeg har gjort på en uke. Jeg kødder ikke. Jeg skal samle 30 000 i år. Ja. Sånn da, easy peasy. Ja, jeg er ikke født i går. Nå skal jeg slutte deg grise. Jep, da er det 6 dager igjen til den store styrkeprøven her. Så viser dere litt sånn rent digitalt hvilken form jeg er akkurat nå. Her ser dere på hvordan jeg var for ett år siden før styrkeprøven. Og her var jo skisesongen min, vet du. Og så fikk jeg ishassen, og så har jeg klart å bygge meg opp. Så nå er jeg faktisk digitalt sett bedre form enn for ett år siden. Det lover jo bra da. Ellers da, så dere må bare se her. Hva som hendte her? Jo, her var jeg i Sverige i 10 dager. Se hvordan formen jeg var i. Herregud. Den formen her burde dere ha kjent på noen ganger. Altså. Her ble jeg jo nummer 11 i Birkebeinerrittet. I Elite. Tror jeg aldri kommer til å komme der igjen. Men hvis du skal preste bra, så fær til Sverige på 10 dager sykkelferie. Ok, Søringa. Vi snakkes i Trondheim. Jeg liker dere, Søringa. Jeg gjør det, ass. Velkommen til Trondheim, og jeg gleder seg frem til en kamp med dere. Hei nå. Flasketurene de tar helt av. Jeg har det litt her også. Så Søringa, det er grunn til å bo i Trondheim, det er å samle flasker. Det er så jævla mye flasker her. Og så se her.
Det er mye strømme av. Ja. Det er det. Nå plager jeg litt sammen dagen i dag.